Vet i grunnen folk hvor god du er? Det er et spørsmål som mange håndverkere stiller seg. Eller kanskje burde stille seg, om de ikke gjør det. For ofte er nemlig svaret nei, fordi du ikke har tid til å fortelle om det. Har du lyst til å la folk få vite det? Med en videofilm når du folk. Ta kontakt i dag, og vi kan hjelpe deg med fortellingen. Fortellingen om din bedrift, din kompetanse og dine prosjekter. Og når du tar kontakt, husk å nevne bokstaven nedenfor, så får du et ekstra godt tilbud.